Har du ikke noen gang tenkt på hvorfor vi har andakt fra Bibelen når vi er sammen på møter og gudstjenester og ungdomsklubben og sånne bibelgrupper? Hvorfor blir oppfordret til å lese Bibelen? Hvorfor er Bibelen og innholdet der så viktig for oss som tror? Og hvorfor vil vi spre det videre til de som enda ikke tror? I dag håper du kan få svar på det spørsmålet gjennom denne preken om Den hellige ånd. Og hvem er jeg hammer i dag? Og det er kanskje litt rart. Men de som skal gjøre noe, da, bygge noe, et hus eller utføre et eller annet, de trenger jo verktøy som oftest for å utføre dette her, for å bygge det. Altså en tømrer skal bygge hus, trenger hammer og sag og spiker og mye elektrisk verktøy og sånn. Uten det så skjer det ingenting. Han kan ikke bare stå der og tenke på et hus, og så plutselig står huset der. Han må ha noe for å utføre sitt arbeid og for å bygge huset, både verktøy og material. Når jeg skulle skrive denne preken, så brukte jeg datamaskinen, det var mitt verktøy for å skrive det ned, og nå er jeg på en måte munnen mitt verktøy for å få dette ut. Når Den hellige ånd vil gjøre noe i livene våre, når han skal utføre noe, så er det på samme måten. Han bruker noen verktøy for å utføre det han vil. I den lange tale som Jesus har før han går til Getsemane og blir fanget for å bli korsfestet, til disiplene sine, så underviser han dem om Den hellige ånd, om forskjellige ting, og så sier han noe annet at når sannhetens ånd kommer, altså Den hellige ånd, da skal han veilede dere til hele sannheten, sier han til disiplene. Og at han skal ta det som er mitt og forkynne det for dere, sier han også til dem. Dette er et spesielt løfte, på en måte til alle som tror til alle tider, men samtidig også et løfte til disse apostlene. De apostlene fikk det løftet, han skal veilede dere til hele sannheten, ta av det som er mitt og forkynne det for dere. Apostlene, de var jo de som reiste ut og forkynte Guds ord rundt i det hele den kjente verden på den tiden, og som skrev ned store deler av NT sammen med medarbeidere og andre. At det er et løfte knyttet til det som de skulle forkynne videre, og det som de skrev ned. At det kom fra Den hellige ånd. Dette kunne jeg snakket mye mer om, men helt kort så kan vi si at åndens verktøy, det er Guds ord, det er Bibelen. Det er det Den hellige ånd bruker når han vil utføre noe i vår liv. De ordene som han talte til apostlene, som de skrev ned, og profetene i Gamletestamentet. Det er utrolig spennende å lese i apostlenes gjerninger etter pinsedag, når ånden kommer, hva som skjer da. Og da tenker jeg at vi kan se at når Den hellige ånd virker, da blir Guds ord formidlet, og når Guds ord blir formidlet, da virker Den hellige ånd. Altså når ånden kommer på pinsedag, så er det første som skjer at apostlene de begynner å tale andre språk, sånn at de som er der, de sier at vi hører jo om Guds store gjerninger på vårt eget språk. Og Peter stiger fram for å forklare at disse apostlene som nå er fylt av ånden og det er ildtunger og greier, de er ikke fulle sånn som de sa til dem. Men dette er det løftet som profeten Joel snakket om, at når ånden skulle komme, så skulle det skje forskjellige ting. Og så har han en kjempelang tale, egentlig, gjennom hele det gamle testamentet om Jesus. Så ånden kommer, de begynner å forkynne på ulike språk, og han forkynner en lang tale utifra Bibelen. I Apostelgjerningen 4 så leser vi at de første kristne hadde en bønnestund etter en sånn helbredelsessituasjon, og der noen apostler ble tatt til fange. Og så står det at når de hadde bedt sammen, så skalv stedet de var på, og så ble de fylt av Den hellige ånd, og gikk ut og forkynte Guds ord med frimodighet. Og i kapittel 10 av Apostlenes gjerninger, når Peter kommer til Cornelius' hus, står det at han har en lang tale om Jesus, og når han kommer liksom til kjernen i budskapet, evangeliet, så faller ånden på hedningene. Og da ser de at evangeliet, Guds ord, er også for de som ikke er jøder. Så ser jeg at Den hellige ånd og Guds ord, og formidlingen at det henger veldig tett sammen. Ånden bruker Guds ord som et redskap. Hvis du har lyst til at Den hellige ånd skal virke i deg, så gjelder det for deg at du tar i bruk det verktøyet som Gud har valgt å virke gjennom. Og lytte til forkynnelse, lese Guds ord, samtale med andre. Så kan vi også si at ånden er knyttet til andre midler, sånn som dåp for eksempel, leser om apostlenes gjerninger, og nattverd. At Gud møter oss, Den hellige ånd møter oss gjennom sånne synlige midler, noen verktøy, så gir han oss del i frelsens gaver. Så kan vi lure på, hvorfor i verden bruker Gud sånne ulike midler? Kanskje han bare kunne gjort det på en annen måte? Hvorfor det er både Bibel og dåp og nattverd, som på en måte er litt ulike ting? Da kan vi på en måte si at, ja, for min del, og for mange av andre sine, så er det av og til ganske vanskelig å tro på dette her, som ånd vil gi oss, og tro på frelsen, og tro på Jesus. Da har vi fått noen sånne konkrete verktøy som er store løfter knyttet til hvis du leser, hvis du tar imot
Jesu legem og blod, så virker den hellige ånd. Så har vi løfter knyttet til disse, disse tingene for at det skal være lettere for oss å tro. Og så har kanskje du som lytter til meg, ser på meg nå, du har kanskje lest mange andre ting i Apostlenes gjerninger, der det skjer ganske mye sånn vilt og crazy og knyttet til den hellige ånd. Altså det løftet Joel som Peter tar fram på pinsedag, så står det at de unge skal se syner, de gamle skal ha drømmer. Og det står at i kapittel 13, når de er samlet i Antiokia og faster og ber og har gudstjeneste, så taler den hellige ånd og sier, ta ut for meg Paulus og Barnabas. Og så blir de sendt ut med evangeliet. Og det som Paulus, at han hadde tenkt seg til en plass, står det at ånden hindret han i å dra der, og han skulle heller dra til Makedonia, til Europa med evangeliet. Og det er mye andre ting vi kan lese om, som er litt sånn her, ikke passer helt inn i et mønster. Ånden kan på en måte gjøre som han vil, han knyttet til disse her verktøyene, men så kan det også virke på andre måter. Og dette tror jeg handler litt om de gavene som han gir, ulike nådegaver, åndens gaver til ulike personer. Alle skal ikke oppleve de samme tingene, men han kan virke på andre måter. Men primært er ånden knyttet til Guds ord, og alt skal prøves på Guds ord. Så hvis jeg har sagt i denne tale her, denne preken, at den hellige ånd sa til meg at forresten, Jesus er ikke Gud, så måtte du prøve det på Guds ord som sier at jo, Jesus er sann Gud og sant menneske. Og da var ikke den hellige ånd som talte til meg. Vi må prøve alle sånne ting på Guds ord, forholde oss til Guds ord. Så ta i bruk verktøyet, ta i bruk Guds ord, og les og lytt, og tenk på det neste gang du er på en gudstjeneste eller møte, eller i menigheten eller ungdomsklubben. Når det enda en gang er en tale fra Bibelen, så må du tenke, ok, nå er den hellige ånd her, og han vil bruke dette verktøyet og virke inn i ditt liv. Vi prekes.